Med syltetøy og rull og ribbe med svor feirer vi jul i år som i fjor. Vi dratt med i suget, det går rundt og rundt og rundt. Siste krona låg der på bord. Så går vel lesta, han handlet alt bortsett fra gave til kjæringa og litt salt. Ja, her måtte tenkes, ja, det litt fort, for det tok jo flere timer før det gikk opp for meg. Kjæringa står jo på lesta igjen, og hun vil ha knøy seg med en juleklem. Han må vaskes og tørkes på snor, sånn som om mamma sa og oldemor gjorde. Og treet blir pyntet med juggel og glass etter ungens i hjelp. Skjer det ut som en dass. Men så kom endelig kveld, den med stor K. Og ungen, dem ville komme og du se. De maset seg opp og de for rundt og sprang, for det satt hun mamma på nissen sett fang. Når pakkene skulle åpnes, de blant flere av sunn, og ungene de hadde jo ventet i snur. Men det de ikke fikk, det ville de ha. Hva skal noe stakkars foreldre gjøre da? Med sylte og rippe med svor feirer vi jul i år. Vi med i suget, det går rundt og rundt, markedskreftene vann, hva oss vel for rundt. Det å rulle og rippe med svor, feiret vi jul i år som i fjor. Vi var dratt med i suget, det gikk rundt og rundt og rundt. Ja, det var bra.